for sukker døy og du skal forlade. Ja, det er jo en relativt fin og blå dag. Det er noen sånn stripete skyer der i horisonten. Jeg vet ikke om det er litt striper, da pleier den ikke å gå og fly der, så jeg tror ikke egentlig det. Det er mer i denne retningen som vi beveger oss nå, mot Portugal, da som alle ser det. For at de driver denne veien her som fullstendig uønsket skyer. Men jeg ser ikke noe ting til de nå. Nei, det blir en fin dag i dag. Så skal det bli tre forferdelig dårlige dager, og så blir det bra igjen. Skal vi se på været i Stavanger etter langtidsvarslet, og etter det så skal vi se en videoblogg som er fra mandag. Jeg har vel glemt å vise meg rett og slett. Ha en god dag! Jeg kom forresten på før været i Stavanger, så tar vi med noen bilder fra i går. Ja, nå er vi jo bort med San Lazaro akvadukten. Se her. Så er det på å planere ut området her nå. Jeg aner ikke helt hva de skal gjøre eller ikke gjøre, men så er det annet. Det er et stort område å holde på med mer. Så. Jeg håper at det er park de har tenkt å bygge. At de ikke har tenkt å bygge nye leilighetsbygg her. I Stavanger der har solen forsvunnet. Det har blitt gråvær og det regner yre litt. Nå skal solen hvis nok kommer tilbake i ettermiddag, og i morgen så skal det være sol hele dagen, men temperaturene forblir jo relativt låge da. Men så grått som dette skal det i hvert fall ikke fortsette å være. Så dere får ha en riktig god dag etter hvert som solen kommer fram i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hola amigos. I dag har vi vært på åpning av den nye restauranten De Gino til han som driver Cantares Karaoke her i byen. Tenkte dere kunne få se hvordan det ser ut der. Det er helt greit, fint lokale for relativt rimelig mat og tapas. Og hvis du bare har lyst til å drikke vin eller øl, så er det helt ok det også. Du får jo uansett noe å bite i gratis av andre. Det er det. Så her er hvordan det så ut der tidligere i dag.
Muy bien, ¿no? Sí. Ja, jeg ønsker Gino lykke til med det prosjektet der. Håper det blir godt besøkt. Ja, jeg tenkte vi kunne ta en reprise. Rett og slett se hvordan det ser ut nede på Cantares Karaoke. Dette her har jeg vist før, men jeg synes han som synger der er ganske morsom og flinke. Dere får ha en riktig, riktig god dag. Nå skal vi øyeblikk kjøre til Malaga en sviptur. Det er 42 mil hver vei det. Ha en riktig god dag. Digan lo que digan,
Y hay que tirar, ¿eh? Estaba contando un espectáculo. Pero estaba contando...